Og her på sidebordene så gikk det plutselig lynkjapt. Det var på 0,9 var det to spillere som var klare for semifinale. De skal møte hverandre. Start med deg, Simen. Du gikk seirende ut av en ganske durabelig og tøff duell her til slutt. Ja, det var tøft det. Han jo en sterk spiller. Men jeg var jo heldig at jeg som hadde kortene på min side. Så... Og du så jo, startet jo veldig bra. At jeg fikk han litt ned i hjørnet, og så kjempet han seg tilbake. Så... Til slutt så tok jeg han i en bløff da, så det litt morsomt med en måte å vinne. Ekstra deilig når man kanskje får tak i den bløffen her. Vi har også en verdensmester som har lyst til å bli Norgesmester her i den heads-up-øvelsen. Og det så jo veldig bra ut tidlig for deg. Du fikk en tidlig ledelse og klarte egentlig å tyne motstander hele veien. Ja, jeg vant sånn en tredjedel av sekken hans første hånda. Jeg tror kanskje han var ute på en bløff der. Jeg fikk aldri se hånda hans, men ja. Og så egentlig bare gikk det min vei hele veien. Jeg bare vant litt og litt og litt. Så hadde han ganske short til slutt, fikk vi det all in. Jeg hadde S10, han hadde S-knekt. 10 i flopp. GG. Og hvordan får man has på en verdensmester i semifinale, Simon? Nei, jeg får dra hjem og se finalebordet Vesop igjen da, sikkert. og hvis vi skal oppsummere fra det finalebordet, det handler bare om treffer, gjør det ikke det, Simon? Jo, eventuelt at motstøyeren Hero kaller med bunnpar i sånn her 100 big blind pot, det jo enten eller. Memo til Simen, ikke sett deg inn i boksen i en halv evighet og syn med bunnpar. Den bløffen, den kommer du ikke til å catche nå, eller?